V86 Solvalla Åby denne onsdagen her, hvor Frode Hamre har to hester til start i V86-5 på Åby. Vi kan begynne med ni Skate Tricks, som ikke har gjort så mye feil i din regi. Hva sier du om løpet han gjorde på Bjerke sist? Nei, det var jo et bra løp. Han var med på en tøff åpning, og det var litt krefter spart igjen ved denne ledningen. Og så han har veldig fin form, det har han, så... Sponi er vel helt ok, men jeg kjenner motstand svært dårlig. Krefter som kan være greit å ha med til dette løpet her, som han satt spart med sist? De får han nok brukt nå i morgen, ja. Er alt bra ellers, sånn treningsmessig og så videre? Ja, vi kan veldig fin, og fresh og fin, ikke minst. Skoløs på alle fire beina, det er ikke så ofte du har kjørt med det i din regi? Nei, det var vel noe her siste gang, var første gangen, så det var, fikk en bra effekt. Så han har jo gått bra med sko også tidligere, men kan han gå uten sko, så er det et pluss. Skoløs også på 11 Robertson, som har gjort en start i din regi, og det var litt av en stil på han på Sørlandet sist. Ja, han kjentes fin ut. Han var sterk og vant jo veldig kontrollert. Det gjorde han, så det var en bra utgave av Robertson. Det er klart, nå har han fått spor 11 på Åby på en sprint, og vi vet hvor vanskelig det kan være. Så ingen seiersambisjoner, men hesten er i hvert fall veldig, veldig fin form og sånne ting. Så han må ha litt tur på veien, for kanskje han kan være blant de fire beste. Du setter ni Skate Tricks først av disse to, om jeg skjønner deg rett? Ja, med tanke på spor 9 så kan han komme litt lettere til, jeg tror jeg.